Hei og velkommen til en ny vlog. I dag så skal vi ha en litt sånn organiseringsdag. Vi skal prøve å lage et lite gjesterom. Det kommer ikke til å skje i dag. Men for at vi skal gjøre det, så må vi organisere i boden. Og chill på oss i dag. Jeg får litt OCD når jeg ikke har samme farge på joggedressen. Men jeg har lånt vekk joggebuksen til en venninne. Siden Ayla er Max baby, så må hun være litt oppe i leiligheten uten oss. Og jeg kjøpte en pakke med litt sånn godbiter til henne og sånn på godbit1.no. Der har de veldig mye bra snacks til hunder, vil jeg si, men det stinker. Det lukter skikkelig. Ja, det lukter bare sånn helt sykt. Men nå stod det at jeg hadde fått det i postkassen, så der passet det veldig bra å hente det, og så gi det til henne, og så gå i boden. Oi, regning, klærne. Bestilte litt forskjellig. Jeg ser hva du har fått! Nammis! High five! Å, juveling! Bli! Gassen! Kjempe deg sånn! Og her er helvetesboden. Den er helt grusom nå. Den er så full, og denne skal vi liksom tømme. Vi har ikke sjans til å så få inn en eneste ting til inn her. Så her må det faktisk gjøres et eller annet. Disse må vi kjøre til et sånt sted der man kan kaste sånn andre ting. Og så vet jeg ikke helt hva vi skal gjøre med resten. Den solstolen, den har vi ikke brukt på to år, liksom. Men så er jo det alt dette. Det som egentlig tar veldig stor plass, det er jo sofaen. Hvor skal man begynne, liksom? Det her, hva skal man dette her? Skoskapet må vi ha. Til hva? Det er jo så fylt oppe. Yay! 17. mai-ting! Sånn, så tømmer den, og så er det liksom plass til tingene. Nei! Jeg synes dette er helt rett. Fordi jeg har sko. Du går aldri ned og henter sko i det. Du går aldri og legger sko i det. Du har ikke brukt det på et halvt år. Jo, jeg hentet skoene vi skulle til siden. Jeg får kjøpe over da, men hvis jeg flytter sånn dresser, det er sånn at jeg må bruke. Du er sånn en støgg også, sier du. I could wait a thousand days. You never wait for me. You never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see. You're all that I could see when I could hardly. Det smelt 17. mai, Emil. Det er denne noen du tar på. Den fine hatten. Jeg har mange hatter der inne. Hattesamling! Det eneste problemet, jeg elsker også å bruke hatter i siden. Problemet er at hattene mine, de blir helt skvist i kofferten. Så hvis jeg skal ha med hatt til siden, så må jeg liksom, da må jeg liksom reise med det. Og det ender det opp med at jeg aldri gjør. Come on, I had to lift myself out of the trench below. Haven't I suffered enough? Dette kommer i hvert fall til å ta lang, lang tid. Men det er veldig deilig når vi først får det gjort. Ok, nå har vi kommet litt langt. Hun her er livredd for alt som skjer, så vi har pakket henne litt inn. Har lagt ut stolene, så jeg håper noen henter det. Tror vi skal gi vekk denne sofaen og jeg. Og det er allerede mye bedre her inne. Her er jakkestativ, koffert, julepynt og skoskap. Så det begynner også å komme seg, men vi har en del igjen. Se på denne forvandlingen. Det er en helt ny bod, og det er så deilig. Nå har vi plass til et skap der, om det ikke er plass i leiligheten. Masse gulvplass. Så tror jeg at noen henter sofaen og stolene senere i dag. Nå er vi på vei til bil. Vi har fulle bilen med madrasser, paller, annen søppel. Så nå må vi på en sånn annerledes buss.
ting. Det var nettopp tre veldig hyggelige jenter og hentet stolene, så det var så digg, og så bare få lagt ut på Instagram, noen kommer og hentet det med en gang. Sofaen kommer noen og henter i morgen, så nå ser det veldig bra ut. Bestilte også seng og kommode og en overmadrass som kommer om noen dager. Da har vi egentlig gjort det meste. Da er rommet klart. Mm, nå er det bare skape. Skape er jo det største prosjektet de alle. Synes du ikke ryddeboden egentlig er det største? Du får vente og se når man skal flytte skapet. Ja, okay. Det blir rett. Tømme skapet til Emil. Skru opp en kommode vi har bestilt, som er det verste jeg vet. Har vi gjesteseng da, så det er jo veldig deilig egentlig. Så har jeg lyst til å bestille en sengegavel og sånn sengeteppe som går nedover. Men det er ikke hastverk. På Ellos har de veldig mange fine sengetepper og sengegavel. Det er det vi har på våres soverom nå, så jeg har veldig lyst til å ha det på gjesterommet også. Men vi bestilte bare 90 seng! Det er en liten enkel seng, det er bare en og en som kan sove der. Men det blir liksom... Skal dere ha to gjester der uansett? Nei, kanskje ikke. Det blir liksom bare en som kommer til å sove der inne. I tillegg så har vi faktisk sovet på sofaen et par dager, og det går overraskende fint, så vi har liksom to sengeplasser på sofaen også. Men skulle ha hatt en 1,20-seng, men på grunn av Emil fortsatt har gamerom, og vi får plass til et fint nattbord og litt sånn, så er det best med 90-seng. Let's go to beer. Jeg har så lyst til å prøve å spise på det stedet der det står French Tacos. Det ser ut som de har så digg mat. Nå er jeg på Nestum forresten. Sånn, da var vi ferdig med søppelkasting. Jeg var hjemme om en liten tur, hentet søsteren min, kjørte hun til faren sin, siden mamma ikke kjører bil akkurat nå. Og nå skal jeg faktisk på middag med noen veninner, og jeg gleder meg. Det er mange av de jeg ikke har sett på veldig mange uker. Jeg tror faktisk ikke jeg har sett noen av de siden sånn februar, og nå er vi i april. Så det blir veldig koselig. Jeg tror vi skal spise pizza, men jeg er litt usikker. Så nå er jeg litt sen, så da er det egentlig bare til å kjøre ut dit. Setter ekstra stor pris på venninnetid for tiden, altså. Og tenk, klokken den er 7:50, og det er lyst ute. Eller nå er det på en måte litt solnedgang, ikke da, hvis dere ser at det blir litt oransje fjeset. Men det er så deilig! Selv om jeg får et angst over at dette året har gått så fort, som jeg sa i forrige vlog. Oi, er du en sterke som skal bære sengen? Fordi nå har vi fått seng på døren. Du er ikke så sterke at jeg kan bære noe regn da. Kan du? Ja! Wow! Er du sikker? Ja, det ser ikke ut som du klarte det. Jo, men det kan du også. Vet du, jeg kan jo bare dra den egentlig. Nå er det dagen etterpå. Jeg sitter på gulvet inne på rommet mitt og venter på Helene og Camilla. Lolsefeiler. De skal hjelpe meg å organisere skapet mitt, snill som de er. Og da kan de få litt av klærne mine og sånne ting. Jeg har jo to søstre som pleier å få også, men det er jo ikke alt som passer til de, siden de er ganske mye yngre enn meg. Så da er det greit å kunne gi litt til veninner også. Og det skapet, det er helt kaos liksom. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal beskrive det en gang, se her. Det er ingen verdens system. Det ender opp med at jeg bare kaster opp klærne mine. Nå sitter jeg i en kleshaug, fordi at det er ingen plasser å ha disse klærne. Så de rene klærne mine, de ligger bare i bunka nede på gulvet. Og da har det faktisk gått for langt. Jeg viste jo litt i forrige vlogg hvordan det så ut. Her er klærne på gulvet.
Må klare å lukke den da, inn i alle klærene. Her er det klær, men nå har jeg fått en kommode. Så da håper jeg at jeg får flyttet litt av de buksene, siden det er de som er veldig vanskelig å finne i alt dette rotet. Det er jo mye lettere å finne bukser sånn, enn også for eksempel om jeg skal ha buksen bak der. Så da venter jeg altså på de. Klokken, den er faktisk 6 på ettermiddagen. Vi fikk jo også sengen som dere så, som vi skal ha inne på gamerommet til Emil. Jeg har bestilt en sengekappe. Venter litt med sengegavl. Det har jeg også lyst til å bestille. Ja, vi har egentlig bestilt litt forskjellig. Men vi venter litt med å ta opp den sengen inne på gamerommet til jeg får overmadrassen og kommoden. Fordi at når vi får kommode, da kan Emil ta sine ting fra skapet inn i kommoden. Jeg kan lage litt plass til han nå. Og så vet jeg ikke om det er så godt å ligge i den sengen før vi har overmadrass. Så da venter vi på det også. Jeg har nettopp vært på butikken og kjøpte litt kvelds. Jeg kjøpte bare litt rundstykker, skinke, salami, ost, litt grønnsaker. Da blir det en rydde og spise kvelds. Girls night. Jeg kjenner jeg gruer meg litt fordi det er så mye jobb. Det er så mye jobb. Og jeg vet ikke hvor mye jeg kommer til å filme, fordi at jeg vil at det skal være veldig effektivt. Men jeg skal jo selvfølgelig filme litt. Nå har dere sett før, og så filmer jeg etter. Camilla skulle egentlig på Klas Olsson og så kjøpe litt sånn bukser og sånt til meg. Men jeg har ikke sendt noen bilder, så det får jeg ta en annen gang. Og så vil jo jeg prøve det meste av klærne. Og jeg kommer jo ikke til å filme når jeg for eksempel prøver 15 bukser, liksom. Men det er ganske mye som ikke passer. Noe er for stort, noe er for lite. Men så vil jeg heller ikke gi vekk alt som er for lite eller for stort for så vidt, fordi jeg vil jo ha litt sånn backup på en måte. Hvis jeg enten skal gå opp eller ned i vekt, noe som jeg veldig ofte gjør, vekten min den har svingt veldig opp og ned de siste to årene. Det var ikke sånn tidligere. Men jeg tror det hadde litt med at jeg hadde kyssesyken i cirka et år. Da gikk jeg ganske mye ned, og så gikk jeg opp, og så begynte jeg å trene vel sunnet. Jeg gikk ned, opp, ned, opp, ned, opp. Litt opp om vinteren, ned om våren. Det er liksom sånn det er. Så jeg tror nok at jeg kommer til å gi vekk alle klærne. Kanskje jeg kan legge litt ut på Thais, gi litt til venner, litt til søsken, og så tar jeg nok med meg noen klær ned i boden. Når det først blir orden, så elsker jeg det jo. Jeg synes bare det er så forbanna kjedelig, og så gjør jeg det. Da er det bra at jeg kan gjøre det med veninner da, sånn at det ikke blir så kjedelig. Og ja, jeg vet forresten at jeg har masse sminke og sånn på denne genseren. Det er bare sånn det er. Jeg gidder ikke ta på meg de fineste klærne for å så rydde i skapet, liksom. Den så faktisk sykt skitten ut. Men, det er sånn jeg er hjemme. Av og til så tar jeg på meg de absolutt styggeste klærne jeg har. Ikke at dette er en av de, men dere skulle sett hvordan jeg så ut her hjemme av og til. Tror jeg har en sånn grå joggebukse. Ser ut som han er 10 år gammel, liksom. Og det er egentlig den jeg liker aller best, og så går vi her hjemme. Nå forflytter jeg meg egentlig bare her hjemme mens jeg venter på de. Men jeg prøvde jo noen sånne patches, eller hva det heter, som man skal ha på kvisene sine, enten om natten eller på dagtid, for at kvisene skal gå fortere vekk, og jeg vet liksom ikke om det har funket. Jeg brukte sånn 3 dager på rad. Kvisen er fortsatt ganske stor. Jeg føler at den går veldig ned når jeg går med den lille patchen, men en gang jeg tar den av, og det har gått noen timer, så blir den på en måte stor igjen. Så jeg vet liksom ikke om den hadde gått vekk fortere om jeg ikke hadde brukt det, fordi da får den puste, eller om det faktisk funker. Fordi når jeg har dem på, og rett etterpå, så føler jeg at det funker veldig. Men jeg tror jeg bare må prøve meg litt fra meg. Jeg vet liksom ikke, skal det hjelpe sånn at de går vekk fortere? Eller er det bare for å skjule de litt? De ene sto jo at jeg kunne for eksempel ta på sminke og sånn. Men jeg gir en bedre oppdatering når jeg har prøvd litt mer enn 3 dager. Forresten, se på disse fine blomstene en venninne sendte på døren for et par dager siden. Så nydelige. De gir meg sykt vårfølelse. Og litt påskefølelse, egentlig. Det er jo påske neste uke. Dødsfine. Så koselig. Jeg setter så stor pris på alle venner mine. Var litt uvenn med Ayla i sted, fordi hun oppførte seg ikke på tur. Nå er vi venner. Hvor er hun så søt? We won't understand each other. I wonder how it feels to fall asleep and love the one that's... Du sa gitt om bamsen. Ja, hallo er det. Det er sånn bamsen jeg fikk av Emil. Det er ikke Ayla søt. Ikke det. Jeg skulle... Jeg tok det rett i hodet ditt. Nei, det kommer ikke. Hallo, de er skamtomme. Virkelig som står og ser. Den
keep holding on for nothing. We both know we pretend we should go, but we keep trying to find a reason why we can't move on. I think we're scared to be alone. We had our times, but now I know that they are gone. Wonder how it feels. Men det gikk ikke så tregt som jeg trodde dette her, egentlig. Men nå går det fortere. Nei, lyset er på den siden. Lys, og så mørker det jo. Ja. Skal ikke kandle med noen siden. Nei, sånn. Sånn, da er det dagen etterpå igjen. Det var ikke vits, og så filmet etter Helene og Camilla hadde gått i går, fordi at det var så mørkt. Så jeg tror ikke at dere hadde sett ordentlig, men jeg er så takknemlig for at jeg har venner som gidder å hjelpe meg med dette. Det er det virkelig ikke alle som hadde gjort. De fikk heldigvis med seg litt klær i går, sånn at det ikke var så mye jobb for ingenting, at de i hvert fall fikk noe med seg. Men jeg ble kvitt mye mer klær enn jeg trodde. Nå mangler jeg også å gå gjennom noen ting. BH-er og badetøy mangler jeg. Når jeg først skal gjøre dette, så vil jeg gå gjennom alt. Jeg har også en del ledige skuffer, noe jeg allerede trodde, siden jeg ryddet vekk en del i går. Så der tenker jeg også å legge BH-er og truser og sånn, siden det har vært helt nederst i skapet mitt, og det har bare vært et stort rot. Så her er litt ting som jeg kanskje tenker at jeg skal selge. Og her har jeg tre helt fulle søppelsekker. Så det var så deilig, i tillegg til at Helene og Camilla fikk med seg, jeg tror kanskje det var én. Så det var jo veldig bra. Jeg ble kvitt mye mer enn det jeg trodde. Så det var deilig. Ser ut som et nytt skap nå. Selv om det var veldig vanskelig å velge ut ting som jeg ville gi vekk. Men jeg tenkte bare sånn, velger jeg noe annet foran denne kjolen for eksempel? Ja, det gjør jeg, så jeg kommer sikkert ikke til å bruke den igjen, selv om det er dødsmasse fint her. Jeg vet også at det er et hotell nede i sentrum som leverer klær til Ukraina, så jeg tror at jeg skal levere alle disse søppelsekkene her, i hvert fall når det er så mange fine klær som er i så god stand, og det er mange fine strikkegensere og cardigans og så sånne ting. Her er BH-er og sånn, og her er det bikinier og litt forskjellig, litt sånn cover-ups og sånn, sånn som disse, som jeg ble helt hektet på, og som jeg kjøpte i flere farger. Men sånn som BH-er, jeg bruker nesten ikke BH-er lenger. Sånn som denne, jeg har ikke brukt den på 100 år. Vekk med det! Deilig, der fikk jeg i hvert fall halvert alle badedraktene og bikiniene mine og BH-ene mine. Så da vil jeg egentlig si at skapet er så å si ferdig. Det er jo en del ting som er på vask og så videre som jeg må klare å plassere inn selv. Men det skal gå fint. Da er det på tide å vise. Og dere må bare tenke hvor grusomt det faktisk så ut før. Vi kan begynne her. Altså, se. Og se der oppe. Her oppe er alle gensrene mine. Jeg viser mer innover der. Her er strikkegensere. Her er chillesett. Fire chillesett. Stripete gensere, strikkegensere, collegegensere. Og alt er sortert på farge. Det ble altså bare så fint. Altså, husker dere hvor mange bukser som lå her? Og her er alt sortert. Og her er for eksempel blesere, topper, bluser, alle blå tingene jeg har, svarte bluser. Det ble bare så fint og oversiktlig. Og det som er greien her, det er at her måtte det henge litt korte ting på grunn av denne kommoden. Og oppi denne, dere, nå skal dere se. Altså,
Hvor satisfying er dette? Jeg ble kvitt så mange bukser, men jeg måtte fortsatt ha en del. Skinnbukser, jeans, mørke jeans, lean. Jeg føler ikke at det kunne blitt mer oversiktlig enn dette. Kan noen ansette Helene og Camilla til et ryddeprogram eller noe, fordi de er så flinke? Dressbukser, svarte dressbukser. Og her har jeg skjørt, shorts. Litt flere shorts, og i tillegg så synes jeg det bare er bra at for eksempel her så har jeg plass til litt til. Fordi jeg har jo faktisk litt til, og jeg kommer jo til å få mer i løpet av året. Her er vel egentlig en skuff med litt forskjellig. Her er liksom pysjer, her er det mange t-skjorter, mange singletter. Alt dette er bodyer. Så her er det egentlig litt sånn enkle topper som ikke trenger å henge, i tillegg til pysj og ull. Og dette her var jo ute i gangen, så veldig greit å få det inn her. Videre til neste side. Her er det litt mer kjoler og sånn. Her begynner liksom toppene. Mange ledige hengere. Drømmen. Altså, er dette samme skap? Og se her oppe! Oh my god! College-gensere, joggebukser, joggeshortser, som hører til sett. I tillegg så vet jeg at jeg har sånn, kanskje 5 college-gensere til vask, som jeg må plassere oppå her. Og her er det masse kjoler sortert etter farge igjen. Så dette var jo bare helt fantastisk. Og så mye ledig plass her nede. Nede her var alle trusene mine, alle sokkene mine, alt av bikini. Jeg bare slengte inn ting her. Nå har jeg så mye plass. Jeg har plass til sikkert 2 sånne svære bokser til, som jeg kan plassere ting i. Nå er alle bikiniene og badedraktene mine der, og sånn cover-ups til stranden. Og her er BH-ene mine. Og så... Dere skal få slippe å se på trusene mine i 100 år, liksom. Men så flyttet jeg alle trusene mine ut hit med litt kosesokker, og så er vanlige sokker her inne. Og en ledig skuff som jeg kan ha ting i. Og enda en ledig skuff som jeg kan ha ting i. Det er bare helt sykt. Jeg har liksom 2 skuffer som jeg ikke har noen ting i. Jeg kan til og med ha kasser under klærne mine med masse ting. Jeg har i tillegg så masse plass på hengene. Sykt mange ledige sånne. Altså, i går, Helene og Camilla, de bare, vi visste at du hadde mye, men ikke så mye. Det hang sikkert uten å kødde. Jeg vil si i snitt 5 plagg på hver eneste sånn henger. Det var helt kaos. Nå har jeg så oversikt. Se på det skapet, liksom. Her også har jeg en helt tom boks som jeg bare hadde masse forskjellig oppi. Og nå er denne helt tom, fordi jeg klarte å gi vekk det som var oppi her. Så den kan vi plassere der, eller opp på kommoden, som jeg kan ha ting i. Og det er bare det at jeg kan se alt. Jeg synes det er så sykt. At det er for eksempel... Ok, jeg vil gå med denne, jeg. Og det er kun den som er på hengen. Jeg gikk også gjennom treningsklærne mine, men det ble så sent i går, så jeg fikk ikke ryddet ordentlig. Så nå mangler jeg egentlig bare å rydde og organisere det ordentlig ned i skuffene. Og så er det jakkene mine, og så den innerboden der inne som vi mangler. Og så ordne gjesterommet. Det var jo her jeg snakket om. Her har jeg masse jakker og yttertøy buler ut overalt. Så jeg tror jeg må organisere her også. Og dette her. Så nå fikk dere altså se når vi ryddet nede i ytterboden og skapet mitt. Og så dere den kommoden inne i skapet mitt og buksene mine. Det er en drøm. Det ble så mye bedre enn jeg trodde. Men jeg tror rett og slett det må bli en del 2. Der jeg tar og organiserer alle jakkene mine. Da kan jeg for eksempel ta alle vinterjakkene mine nede i boden. Jeg trenger ikke alle jakkene som er inne i leiligheten. Vi kan ta litt nede i boden. Vi skal ordne dette rommet til et gjesterom. Vi skal kanskje ta ut skapet. For det er nede i boden. Fikse en ny skapordning til Emil. Vi har kommoder, vi har liksom ting som er på vei. Sånn som sengekappe og litt forskjellig. Så da får det bli en del 2, der jeg tar enda en bod og eventuelt, eller ikke eventuelt, der jeg gjør dette til et gjesterom. Men jeg er i hvert fall så fornøyd med det vi har fått gjort. Skapet mitt, vil jeg si, var den største oppgaven vi hadde i denne leiligheten, og nå er jo det blitt så mye bedre. Så jeg tror jeg avslutter vloggen her. Ble i hvert fall ferdig med det største prosjektet, vil jeg si, og det var mitt skap. Det har jo vært helt kaos siden dagen vi flyttet inn. Så nå skal jeg virkelig prøve å holde det sånn. Nå er det 7. april, og kanskje sånn rett før 17. mai,
mai, så skal jeg ta en video av skapet mitt igjen og se om jeg i hvert fall har klart å holde det sånn en måned. Det må jeg jo klare, hvis ikke blir jeg veldig skuffet over meg selv. Men i hvert fall, jeg håper dere likte denne vloggen, og jeg gleder meg til del 2. Det har vært en veldig etterspurt video egentlig, at jeg skal organisere skapet mitt, så jeg håper dere synes det ble fint. Jeg blir veldig glad hvis dere trykker tommel opp, abonnerer på kanalen min, og gjerne legger igjen en kommentar. Hvis dere likte videoen, eller har noen ønsker til videoer jeg skal filme, så snakkes vi i neste vlogg. Ha det!